Gud er god. Yes, har dere forventninger for dagen? Det har jeg. Jeg tror Gud ønsker å gjøre noe stort på den plassen her. Jeg tror Gud ønsker noe stort i livet ditt også. Og det vi har kjent på for denne helgen her, å være med og bare komme og være med og løfte dere opp til et nytt nivå. Være med og la dere få lov å bare tenke enda bredere. Tørre å innta nytt land, nye muligheter. Tør å bevege seg i det ukjente. Så det her gleder jeg meg veldig til. Så litt praktisk informasjon, så skal vi bli det møte nå i en times tid til 12:30. Så blir det lunsj etter det. Ut fra det han snakker om, han Frank. Og så tenker vi etter på lunsjen da, sånn rundt 13:00, og fer ut på gaten og viser mennesker Guds kjærlighet. Så hvis du ønsker å være med på det, så har vi et kjempebra team som skal være med og ta dere ut på gaten til å be for mennesker og til å helbrede syke. Og da vi ute på gata fra 13:00 til 15:00. Og klokka 15:00 er vi tilbake her og gjerne del vitnesbyrd, og så kjører vi i gang et møte til med motivasjon og ja, oppsummering og sånt og glede. Og så blir det flott. Så det er også pizza i kveld klokka 7:00, så det blir bra. Og møte i kveld klokka 8:00, så det må komme på og ta med folk, ta med noen i byen når vi er der ute, til å bli med på det her. Vi ønsker å vokse og ekspandere Guds rike, Guds menighet. Så det er noen herlige måter å gjøre det på. Så det er kjekt. Grunnen til at jeg er her og kommer hit, er ikke for å være med og... jeg kommer ikke til noen koseklubb. Jeg er ikke her for å kose. Jeg er her for å se resultater. Jeg er her for å være med som en trener, en coach som kommer hit og trener opp og utrust. Jeg ser på de møtene her som et treningsareale. Et treningssted hvor vi er med å bli trent opp, og vi får utrustning, vi får undervisning, og så får vi ut og praktiserer det vi har lært på mennesker rundt oss, og dit vi går i hverdagen, og så kommer vi sammen på møter og feirer det Jesus gjør. For alt for lenge har det vært sånn at vi mennesker har følt på møter bare for å ta imot, og for å sitte på en stol, så må vi inn i kinosal, uten at det blir noe frukt i livet vårt. Vi er på møter i 5 år, i 10 år, i 15 år, i 20 år, og det er ikke noe resultat, det er ikke noe forskjell, det er ikke ting som skjer. Og når vi leser i Guds rike, når vi leser i skriften, i apostelens gjerninger, når vi ser på disiplene, hvordan de levde, så var de aktive. De tok med folk på møtene. De inviterte folk hjem til seg. De sa, bli med på det her, og de fortalte om Jesus med begeistring, som om det nettopp hadde skjedd med dem, de hadde møtt Jesus. Det var en entusiasme i skriften. Du bare ser hvor gira disiplene er, at de forstår alvoret av Guds ord. I dag så har vi det så behagelig. Alt er greit. Vi har lønn, vi har penger, vi har mat på bordet, vi har hus, vi har sted å være på. Og det er nesten sånn at vi føler at vi har det så behagelig. Vi vil ikke gå utenfor komfortzonen. Vi har det så godt. Og så lever vi på de feltene her. Men skriften klart og tydelig kalles til å gå ut. Å gå utenfor det komfortable. Vi har nesten her i Vesten satt oss opp i en felle. Hvor vi tror at hvis vi har alt, så tør vi alt. Men det er ikke sånn det er. Det er sånn at når vi på en måte har alt, vi er blant de 90% rikeste menneskene i hele verden her i Norge. Vi har folk med, vi har bil, vi har hus, og på en måte så har vi Gud i tillegg. Og veldig mange av oss, både som troende, føler at, hva kan jeg gjøre? Hva kan jeg strekke til meg? Folk rundt meg har alt sammen. Folk rundt meg har jo jobb, de har jo penger. Er de syke, så kan de gå til lege. Og så blir vi litt lurt til å tenke at det ikke er behov for oss. At du tenker det ikke er behov for mennesker å bli kjent med Gud. At de som trenger Jesus er de som er desperate og ikke har noen ting. Og det er det også for så vidt, at de som er desperate og ikke har noen ting trenger Jesus. Men vi trenger alle sammen Jesus. Og det som er så herlig er at Gud har kalt oss til det her og gjør det sammen. Vi har en Herre, og det er vår Herre. Og vi tilber han, og vi tjener han. Og han har satt oss her på jorda med et kall, med et mandat til å gå ut, til å være med og gjøre mennesker til disipler, til å bære frukt. Og Jesus er veldig tydelig på at han ønsker at vi skal bære frukt i livet vårt, dit vi går. Og det handler ikke om at vi skal piskes, det handler ikke om at vi på en måte skal ta oss selv i kjøttet og bare tvinge oss selv. Det handler om lidenskap for Gud. Det handler om at vi erfarer Gud så sterkt i livet vårt, at vi blir merket for livet. Sånn at dit vi går, så klarer vi ikke å la være å ikke fortelle om Jesus. Vi klarer ikke å la være å fortelle om hvor god Gud er. Det bare kommer naturlig ut av oss. Fordi vi har møtt han.
Og derfor blir vi et møtepunkt for andre mennesker til å møte han gjennom livet vårt. Men så har vi de menneskelige følelsene som frykt og angst og sosial angst og janteloven, tanker om at vi ikke er bra nok, tanker som sier at ikke vi kan plante nytt, tanker som sier at vi ikke kan dele Guds ord, og tanker som sier ditten og datten, og tanker som sier at vi kan ikke be for syke, for vi har ikke nådegaver, vi kan ikke gjøre det, for vi er ikke kvalifisert. Alle de tingene her som på en måte kommer imot oss. Og da vil jeg bare si at du er kvalifisert. Du er kvalifisert i Jesus. I Jesus er du blitt kvalifisert. I Jesus så har du fått utrustning. I Jesus så har du blitt en tjener for å tjene han. Du er en disippel. Det som er så herlig er at vi alle sammen har like mye. Vi kan si at vi har den hellige ånd over oss. Og vi har den hellige ånd i oss. Det er ikke sånn at noen kristne har den hellige ånd, og noen har ikke den hellige ånd. Nei, vi har den hellige ånd. Vi har blitt møtt av Gud. Den hellige ånd er pantet på vår arv, på vår frelse. Og derfor er det så viktig med identitet, at vi forstår hvem vi er, at vi forstår at vi er elsket. Og jeg er her for å bare være med og oppmuntre dere til å bare søke Guds rike. Det står i skriften, søk først Guds rike, så skal du få alt sammen i tillegg, uansett hva det er når du søker Guds rike. Det er jo sånn at søk du Gud, så får du Gud. Søk du andre ting, så får du andre ting, sant? Det du søkte, får du. Det du leter etter, det finner du. Og vi har så klare løfter på det. Og så er det sånn at vi er alle sammen forskjellige. Vi er alle sammen skapt forskjellige. Og vi har forskjellige tjenester. Står i skriften at det er en ånd, men forskjellige tjenester. Ikke sant? Det er forskjellige kraftige virkninger. Det er forskjellige nådegaver. Det er forskjellige utrustninger som Gud gir, ettersom vi ønsker det. Og Bibelen, Bibelens kraft er ikke død. Noen sier jo det at, ja, Guds kraft, det ble ferdig med apostlenes gjerninger. Det er faktisk noen kristne som sier det, at ja, etter apostlenes gjerninger så er det ikke lenger nådegaver, det er ikke lenger kraftdimensjon, for vi har Guds ord. De trengte for å etablere den første kirke. Jeg vil bare si til deg at det er løgn og fanteri, bare tull. Menneskelaget teori som skal erstatte hvorfor vi ikke ser Guds rike spre seg i Vesten og rundt omkring i verden. Fordi vi finner på unnskyldninger. Men vet du hva? Gud er god. Står i skriften at Jesus Kristus er den samme i går, i dag og til evig tid. Han er den samme hele tiden. Og han er den som ønsker å etablere sitt rike på jorda. Og Jesus, han har vunnet seier. Han vant seier på Golgata for 2000 år siden. Så vant han seier. Han vant den største seier som vant han død på korset. Død for oss alle sammen. Så at vi kunne komme til han, få evig liv. Vet du hva? Vi har det beste budskapet som finnes å dele til mennesker rundt oss. Vi har det beste som er. Vi kan fortelle mennesker, vet du hva, det finnes evig liv i Jesus. Du er elsket av en far i himmelen som er så glad i deg. Gud, han er kjærlighet. Gud, han er god. Gud er fantastisk. Ofte så har kirka gjort det så vanskelig for folk å komme til tro. De har hatt ritualer. De har hatt ditten og datten og forskjellige oppfatninger og ting du må på en måte gå gjennom for å komme til tro og for å bli frelst. Og hvis du spør noen i byen, hva skal til for å bli en troende, så vet de ikke. Da sier de, ja, kanskje det er å gå i kirka. Mens det handler om å ta imot Jesus personlig, ha et personlig forhold til han, bli døpt. Bli døpt i den hellige ånd. Bli fylt med Guds kraft og bli en disippel. Lev disippellivet i hverdagen. Og det er det Gud kaller oss til. At vi skal få lov å bare tenke nytt. Se fra vår komfortable zone. Se forbi søndagsmøtene som er. Vi skal få lov å bare være Guds ambassadører og vinne mennesker for Herren. Nå er det nok det at mennesker dør uten å komme til tro. Det er nok av det at slektingene dine ikke blir frelst. Vi trenger å forandre det. Vi er Guds folk. Vi har autoritet. Vi har makt. Vi har myndighet til å nå ut med evangeliet, til å forkynne evangeliet. Det mandatet som vi har til å forkynne evangeliet er kun for oss mennesker. Englene fikk ikke det mandatet. Englene forkynner ikke evangeliet, men de er med å støtte oss i det vi går ut med Guds rike. Så vi har en hel himmel her med oss. Vi har engler som følger etter oss, som er med å backe oss opp, og vi har Jesus som er med oss, vi har den hellige ånd som er med oss, og vi er salvet av Herren til å være et vitne i hverdagen. Til å være med og velsigne andre mennesker. Jeg merker selv for min del at det kjenner tungt ofte å ta risiko, ta risk på gata og ta kontakt med folk. Jeg føler egentlig jeg må dø hver dag. Det er egentlig det jeg føler. Jeg dør daglig. Og jeg har egentlig gjort en bestemmelse i hjertet mitt. Hver dag jeg våkner opp, så bare sier jeg, ja,
så bare sier Gud, jeg ønsker bare dø for meg selv. Jeg ønsker dø for meg selv for å kunne vinne andre mennesker for deg. Jeg ønsker dø for meg selv sånn at andre kan få lov å få et møte med deg. Jeg ønsker å se at du skal komme og etablere ditt rike på jorda. Jeg ønsker å se at du skal få ære. Det handler ikke om meg. Det handler ikke om at jeg ikke skal ha det. At jeg skal ha det godt hele tiden. At ikke jeg skal kjenne på ubehag. Men det handler om at du skal få lov å få et møte med de menneskene der ute. Så er det litt det å bare tenke litt forskjellig. Så vet vi at i 1. Korinterbrev 1.18 så står det at for ordet om korset er dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst er det Guds kraft. For det er skrevet, jeg vil ødelegge de vises visdom, og de klokes klokskap vil jeg gjøre til intet. Og i 21, for siden det var Guds visdom at verden ikke skulle kjenne Gud ved sin egen visdom, var det også Guds rådslutning å frelse dem som tror ved forkynnelsens dårskap. Altså i tale, når vi forkynner evangeliet, når vi deler til mennesker, når vi går der i kraft av den hellige ånd, så er det ordet som drar på folk. Folk de kjenner et stikk i hjertet sitt. Vi kan lese om de apostlenes gjerninger etter Peters tale. Folket kjente et stikk i sitt hjerte, og så sa de, hva må vi gjøre for å vende om? Hva må vi gjøre for å bli frelst? Hva skal til? Så sa Peter, ja, vend om, tro på Herren, og la dere døpes. Tro på han, ikke sant? Så skal dere og hele deres familie bli frelst. Og det løftet som der tydelig. Men i hvert fall så trenger vi jo ikke være redd. Vi trenger å bare åpne opp munnen vår og snakke. Og bare snakke med autoritet. Og forkynne Guds ord. Det står ikke i skriften. Gud har kalt pastorer til å dele Guds ord. Eller de på scenen til å dele Guds ord. Eller lederskapet til å dele Guds ord. Eller bare evangelistene. Eller apostlene. Det står at de troende. Det står det tydelig her at tjenestegavene for apostel, evangelist, lærer, hyrde er for å trene opp de troende til tjeneste, til å gå ut, til å være et vittne i hverdagen, til å elske mennesker, til å vise dem Guds kjærlighet. Så mye i dag så har vi hatt det sånn at vi som troende, vi bare, nei, det er ikke min jobb å be for folk. Nei, det er ikke min rolle å dele om Jesus. Nei, jeg kan ikke døpe folk. Nei, jeg kan ikke helbrede syke. Nei, jeg kan i hvert fall ikke dele Guds ord. Nei, det må pastoren gjøre. Og så har vi på en måte lagt oss under en sånn her en slags menneskelaget autoritet, hvor vi tror at vi ikke skal gjøre noen ting. Og så blir vi passiv. Og så går tida. Men Gud har kalt deg til å være et vittne. Jesus har kalt deg til å være et disippel av han. Jesus har kalt deg til å gå ut med evangeliet. Jesus har kalt deg til å være en som skal fortelle om han til andre mennesker. Og hva er et vittne? Et vittne er en person som deler om hva han har hørt, hva han har sett, hva han har vært vittne om. Et vittne er ikke en som er ekspert i sin sak. Et vittne er en som forteller hva han har vittnet om. Og vi er alle sammen her for å være vittne om Guds herlighet. Vi har vittnet at Gud har gjort noe i vårt liv. Vi har vittnet at Gud har helbredet oss. Vi har vittnet og sett at Gud har vært med i livet vårt. Vi har fått lov å vittne at han er til stede. Vi har fått lov å vittne bønnesvar når vi har bedt fra bønnelista vår. Bedt for familie, barn, barnebarn. Vi har fått lov å vittne om det. Og så kan vi få lov å bare dele om det med frimodighet. Men vi vet også at det står at for ordet om korset er dårskap for dem som går fortapt. Men for oss som blir frelst er det Guds kraft. Altså, enkelte folk vil ikke forstå det. Folk på gata forstår ikke helt hva vi snakker om når vi snakker om Guds rike og Guds kraft. Men noen gjør det. Og det er noen som, det står at høsten er moden, men arbeiderne er få. Jeg skal fortelle at dere blir overrasket over hvor mange som er der ute på gaten i dag, og går rundt der og har egentlig lyst til å møte Gud, men ikke vet hvordan. De har blitt forvirret av alle de religionene i kristendomsfagen som norske skoler har for barn som skal lære om Jesus. Så skal de gå gjennom alle religionene og alle retningene og alt sammen. Til slutt så er de forvirret at de vet ingenting. Folk i dag har ikke peiling. De kjenner ikke Gud, de vet ikke. Ikke har de sett Guds kraft, ikke har de fått lov å se en demonstrasjon av Guds rike. Men det er Gud i ferd med å forandre. Fordi Gud er i ferd med å reise oss opp som Kristi brud til å gå ut, til å være et vittne, og til å tørre å stå med frimodighet og dele om hva vi har erfart og sett og hørt i våres egne liv, så vi kan være med og vinne mennesker for himmelen. For noen dager siden, så dro jeg til Nationaltheatret i Oslo. Jeg skulle inn til Drammen og stoppe opp der. Og så kjente hjertet, jeg er nødt til å be litt for folk. Og så kjente kjøttet mitt hadde ikke lyst til å gjøre det, men jeg bare, ok, kom igjen, jeg gjør det.
så for jeg ut på vannfontenen der ved Nationaltheatret med T-banen, så ser jeg de damer med krykke der, og så går jeg til og sier, hei, hva skjedde med beinet ditt? Og så fortalte hun at hun hadde en operasjon, så spurte hun om jeg kunne be for henne. Nei, det kunne jeg ikke gjøre. Ok, det var greit. Så gikk jeg videre, for inn på Narvesen, og så ville jeg kjøpe meg en halsdrops, så gjorde jeg det. Og så jeg noen som var der, og så sa jeg til personen, hei, har du hatt en fin dag? Så sier personen tilbake til meg, ja, jeg har hatt en fin dag enn du da. Så fortalte jeg, jo, jeg har hatt en fantastisk dag. Jeg har vært i Sarsborg og vært med og sett mirakler og helbredelser. Vi hadde sett Daniel Kolenda på besøk som bedt for folk. Det har vært veldig sterkt og bra. Så det har vært en fin dag. Ja, sier hun. Ja vel. Så sier jeg til henne, ja, trenger du bønn for noe? Nei, jeg er ateist, sier hun til meg. Oi, du er ateist? Ja, ja, ok. Men hvis du... Ja, ja, Gud tror på ateist også, og har du, trenger du helbredelse for noe, bønn for noe, så skal du vite at du er sett. Så jeg, jo da, hun var jo litt agnostiker også, sa hun. Ja. Men, ok, så for hun videre. Så kom det en til dama inn på butikken og skulle kjøpe noe, så sier jeg til henne, hei, har du ondt i ryggen din? Nei, sier hun, jeg har ikke det. Hvordan da? Nei, hvis du hadde ondt i ryggen, så kunne jeg be for deg. Nei, jeg hadde ikke ondt i ryggen. Ok. Så for ut på en bank, så jeg et par tenåringer der, slutten av 20-årene. Så sa jeg til dem, hei, jeg heter Daniel, og har dere hørt det gode budskapet i dag, de gode nyheterne? Hvilken gode nyheter? At Jesus lever, at han er kommet hit, og at han regjerer og er konge i dag. Så sier de til meg at, jo, vi har jo hørt om Jesus da, men er det gode nyheter? Så sier jeg, ja, det er fantastiske nyheter. Så fortalte jeg, vært på konferanse i Sarsborg, og det hadde de fått med seg at det var konferanse der og sånt. Og så... fikk jeg da lov å bare dele litt fra livet mitt, men de hadde ikke lyst til å bli bedt for. Og det er ok. Så jeg ser i mitt liv, så er det ikke sånn at alle sammen er møtt på å bli frelst eller helbredet og møtt. Jeg opplever masse avvisning. Jeg opplever masse folk som sier nei. Jeg vil si at av 10 personer jeg tar kontakt med på gata, så er det gjerne 6 som sier nei, men 4 som blir møtt av Jesus, og de 4 blir helbredet og satt i frihet. Hvis jeg lar være å gå ut på gata fordi jeg er redd for de 6 som skal si nei til meg, så får ikke de andre lov til å møte Jesus i livet, der jeg går. Så derfor har jeg på en måte tatt et valg i hjertet mitt, at jeg skal ikke la menneskefrykt dominere meg. Jeg skal si dere at jeg kjenner på følelser. Jeg kjenner på ting når jeg er ute og går, når jeg liksom, det å ta kontakt med folk. Det er ofte at jeg går forbi folk uten å ber for dem. Men sånn så, her om dagen så var jeg i Kristiansand, og gikk en tur fra et punkt til et annet. Og mens jeg gikk, så jeg noen som satt på en benk, og så tenkte, skal jeg be for dem? Nei, pass ikke i dag, sa jeg til meg selv. Og så gikk jeg videre, skal jeg be for det her? Nei, jeg kjenner ikke for det i dag. Og var jeg på krykka, så tenkte jeg, nei, jeg må ta vare på meg selv og hvile litt i dag, tenkte jeg. Og kom alle unnskyldene. Jeg var 13 muligheter jeg så hvor jeg kunne vært med å vitne om Jesus, som jeg ikke tok. For at jeg bare kjente at jeg må ha det behagelig i dag. Jeg har ikke lyst til å bli utsatt for noen avvisning. Så sånn er det i mitt liv. Så jeg er nødt hver dag til å bestemme meg og si at i dag er dagen hvor jeg skal være et vittne. I dag er dagen hvor jeg skal få lov å fortelle om Jesus. I dag er dagen hvor noen skal få lov å få et møte med Gud, med Guds kjærlighet. Og hvordan får mennesker et møte med Gud? Jo, gjennom at vi forteller dem at, hei, vet du hva? Jesus elsker deg. Vet du hva? Jesus ser deg. Jesus har en plan for livet ditt. Og dagen etter hadde jeg fortelt det fra når jeg var på det Nationaltheatret og ble avvist av folk, eller ikke fikk helt kontakt, så tok jeg jo toget inn til Drammen. Men en gang jeg kom til Drammen, så bare ser jeg, rett og slett, jeg ser at det er folk der, så ser jeg en som er på en bank som sitter der. Og så bare sier jeg hei til henne, så sier hun hei tilbake, og så sier jeg, åh, kan jeg få lov å fortelle om de fantastiske nyheterne i dag? Ja, det kan jeg gjøre. Kan jeg fortelle om Jesus? Jo, det var greit. Har du litt tid? Ja, greit. Så satte jeg meg ned i lamme også. Og så fikk jeg lov å bare fortelle hva Jesus har gjort i mitt liv. Ofte så kan du lære deg å dele ditt eget vitnesbyrd på 2-3 minutter. Og så har du det klart. Og så kan du fortelle om det. Og så kan du gjerne ha et par helbredelser i bakhodet tilgjengelig, så du kan fortelle om det når du møter på folk. For ofte når du treffer folk på gata, så er det sånn at du møter på folk til evangeliserer når du minst forventer. Det er ikke sånn at, yes, nå er jeg klar. Det er ofte sånn at, oi, nå skjer det. Hva gjør jeg? Oi, nå dukter opp en mulighet. Skal jeg velge å gå for det, eller skal jeg velge å gå fra det? Og, så da fikk jeg lov å bare dele med henne her. Fortelte om henne. Jeg fikk ord som Helligånd ga meg om hvordan hun var som person. Hun kunne beskrive livet hennes. Hun ble skikkelig overrasket og sa, ja, det er ingen som kjenner meg på den måten der. Hvordan kan du vite det? Så sa jeg, jo, Gud ser deg, han elsker deg. Jesus har en plan for deg.
Och så fick jag lov att med och be för henne, välsigna. Hon hade metall i kroppen sin, i ryggen. Och smärta i ryggen sin. Och ung jente och hade stål som förtalt i ryggen, opererat. Och så är jag liksom, yes, då ber vi för dig. Och ber att du ska bli frisk i Jesu namn. Och så spør jeg henne, kan du ta i bakken til vanlig? Nei, hun kan bare gå ned til knæen. Ok, greit. Så ber jeg for henne en gang. I Jesu navn, bli helbredet. I Jesu navn, bli frisk. Amen. Prøv nå. Nei, det var ikke noe forskjell. Okay, så ber jeg på nytt. I Jesu navn, bli helbredet. Kom med din kraft, Herre. Takk for at du er helbred. Prøv nå igjen. Og så prøv hun igjen. Nei, det var ikke noe forskjell. Må kjente litt varme. Og så sa jeg, det er ok. Men Jesus ønsker å helbrede deg, han ønsker å demonstrere sin kraft på deg. Jeg vet ikke hvorfor det ikke skjer når jeg ber for folk. Det skal skje, og jeg har ikke svar på hvorfor det ikke skjer. Men du er så høyt elsket av Gud. Og så dro videre. Gjorde det noe at hun ikke blir helbredet der og da? Nei, det gjør ikke noe. For det handler ikke om hva som skjer, det handler om forsøket. Det handler om at vi tør å ta et skritt i tro. Og da står Gud og bare, yes, se på de her, det her er barna mine. De tør å be, wow, de tør å gå utenfor det komfortable zonen, be for folk. Yes. Og når vi er trofaste og gjør det, så bare kommer det til å bare skje ting automatisk. Det kommer til å skje mirakler når vi fortsetter å leve den livsstilen her. Når vi ikke lar nederlag holde oss tilbake. Jeg kan godt være sånn at, oi, forrige gang jeg ba for deg, så hadde ondt i ryggen, så ble jeg ikke helbredet. Nei, det skal jeg være å be for noen nå. Oi, skal jeg tørre å be for noen direkte på TV? Oi, skal jeg tørre å be for noen her? Ikke sant? Jeg kan komme alle unnskyldninger, men det handler ikke om meg. Og det handler ikke om min verdighet. Det handler ikke om min stolthet. Jeg er død i Jesus. Det handler ikke om livet mitt lenger. Det handler om han. Og Jesus har sagt, gå derfor ut av alle folkeslag til mine disipler. Så kan jeg få lov å være partner med han og være en himmels ambassadør. Og derfor er det så viktig at vi er på samling som dette og blir utrustet med nådegaver, med kraft, sånn at vi lærer oss ting. Jeg kan sammenligne det med noen som har veldig lyst til å fære til Spania og be for folk i Spania. Men du snakker ikke spansk, men du er kjempegira, og du har alt. Og du er så gira, å, du vil, og du kjenner til Guds rike og alt, men du kan bare engelsk og norsk, og så drar du til Spania, og så prøver du å kommunisere, og så blir det ikke noe. Det blir ikke noe kontakt. Jo, fordi du har ikke tatt deg tid til å lære spansk. Ofte som troende så er det sånn at vi er så gira på å nå ut til folk, og så har vi ikke tatt oss tid til å ta bibelundervisning, vi har ikke tatt oss tid til å lære oss hvordan vi skal be for folk, vi har ikke praktisert i menigheten det her, og hva skal vi forvente når vi kommer og møter virkelig livet? Derfor trenger vi å ha en kultur i menighet hvor det er vanlig å be for hverandre. Vi trenger en kultur hvor det er vanlig å profetere over hverandre. Hvor det er vanlig å gi profetiske ord til oppbyggelse. Hvor det er vanlig å kalle frem skatten i andre mennesker. Hvor det er vanlig å gå ut med Guds rike der vi er. Det trenger vi. Og når vi får lov til å vandre i det her, så vil vi få lov til å se Guds rike komme enda mer. Sterkere og sterkere og sterkere og sterkere og sterkere der vi er. For vi er alle sammen kalt til å være et vittne. Jeg bruker å si til noen som ikke får ut på gata, ja, har du telefon? Yes. Ring 10 stykker på telefonkatalogen, og gi dem et profetisk ord. Da skal du kjenne at hjertet bank. Og da kan du nå folk. Og du har lyst til å evangelisere? Ja, gå inn på telefonkatalogen og ta ut et random navn, og så ringer du dem og spør om de har lyst til å bli bedt for av Jesus. Du kan ha en hel tjeneste hjemme der du sitter, og nå ut til folk. Nå ut med evangeliet, nå ut med Guds rike. På en sterk måte. Det er masse muligheter. Det finnes ikke begrensninger. Men det holder oss tilbake gjerne denne janteloven, frykt for å dumme oss ut, frykt for at vi skal bli kalt for spesiell. Jeg har gjort det valget her at egentlig, i stedet for å ha et rykte å ta vare på, så har jeg bare tatt og dumpet ned og ødelagt hele ryktet mitt. Sånn at det er sånn at hvis du søker etter meg på nett, så bare dukker det opp helbredelse, mirakler, gærn, tegner under, vil, ja, etter hvert så blir det sikkert å dukke opp falsk profet og forførelse og alt mulig sånn. Spiller ikke noen rolle, jeg vet hvem jeg er, Jesus. Men jeg bare kjenner at jeg har ikke noe rykte å ta vare på. Så det beste måten å ta vare på ryktet ditt er å ødelegge ryktet ditt i Jesus. Få det et rykte som Jesus, hvor de sier, han er en storeter og vindrikker, og er en som henger med syndere, med tollere, og som har en demon i seg, og som er gal. Det var rykten som var om Jesus. Kunne Jesus leve med det? Ja. Kan du leve med det? Jeg tror det. Nå bare tar jeg til det ekstreme, for jeg bare sier at ofte er vi så redde for hva naboen tenker om oss, vi er så redde hva familien tenker om oss, vi er så redde hva foreldrene tenker om oss, eller ungene våre, eller naboene, arbeidsgiver, kollegaer, vi tør ikke, vi er liksom, vi har det her, vi tenker litt, vi analyserer. Det er ikke noe å være redd for lenger.
står det at den som skal finne sitt liv, skal miste sitt liv i han. Vi har mistet livet vårt i han. Vårt liv på jorda, vi på besøk her. Vi er ikke lenger jordiske borgere. Vår identitet i himmelen. Vi himmelborgere. Vi tilhører himmelen. Vi bor i himmelen. Og så kan vi få lov å være på jorda på en reise og vinne mennesker til himmelen. Og så kan vi få lov å være her og være et vittne for han. Selvfølgelig vil Gud at vi skal ha det godt. Selvfølgelig vil Gud at vi skal nyte livet og ha fellesskap med hverandre og gå på fjellturer og alt det her. Absolutt. Men han ønsker at vi skal leve livet fri fra frykt. Han ønsker at vi skal leve livet med et perspektiv at vi tenker på himmelriket og vi tenker på disippelgjørelse. Vi tenker på menighet. Og vi tenker på at vi trenger at folk skal bli frelst og folk skal få et møte med Jesus der vi er. Jeg tenker på en som på en måte har inspirert meg veldig mye, setter for Nick Voiches, som sikkert mange også vet hva man er, når jeg forteller hva man er, men han er i hvert fall født i Australia, og så er han født uten arme og bein. Har ikke arme og bein, han har vært på Oprah Show før, han har reist rundt i verden. Det er en person her uten arme og bein, som ikke har noen ting, ikke sant? Han kan engang ikke gå på toalettet, ikke sant? Han kan ikke gå, ikke sant? Ingenting. Liksom, hva er det for noe, ikke sant? Han har ikke mulighet til noen ting, ikke sant? Det er en som virkelig har grunn til å være leise, ikke sant? Og være sorgfull. Og som 11-åring så har jeg lest i boken så at han prøvde å ta selvmord som 11-åring. I drukten seg selv i badekaret. Han fant ut som 7-åring at han aldri kom til å få seg kone eller barn. Ikke sant? Han kan engang ikke holde handa til noen, til jente. Han ikke sant? Ble mobba på skolen, ble utstøtt og alt det her han her, og bare ville ikke leve. Og så blir det et mislykket selvmordsforsøk som 11-åring. Og så tenker han, jeg skal ta livet mitt når jeg er 22. For da er foreldrene mine litt mer åpne for at jeg kan gå bort og sånt. Og så bare kommer Gud og møter han med sin kjærlighet. Man får et møte med Gud. Og så innser han bare, oi, jeg har fått livet i gave. Oi, hva er det jeg kan gjøre? Jo, jeg kan snakke. Wow, ok. Ja, jeg kan prøve. Og så begynner han og så lærer han seg å gå uten bein. Begynner han å gå uten fota, ikke sant? Så går han. Og så lærer han seg å ta opp telefonen, ikke sant? Med triksing, med hofta si, sånn at han kan holde i telefon. Og så lærer han seg å kjøre på skateboard. Og så lærer han seg å surfe. Og så lærer han seg å spille fotball. Og så lærer han seg å svømme. Og så, ikke sant? Det er helt vilt hvis dere ser de videoene på YouTube. Den mannen her har nådd 1 milliard mennesker med livet sitt. 1 milliard folk som har blitt nådd med livet hans, med den han er. Og det er bare så utrolig sterkt. En som var helt nede. En som ikke hadde noe håp, og så tar Gud og bruker han til å vinne mennesker sine hjerter. Er det noen som vet hva vi snakker om, men også kjenner nok til han? Se, bare her er mange hender som rekkes opp. Det er en som virkelig når folk. Og vet dere hva? Han er evangelist i dag. Og motivasjonstaler. Og han far ut i fengsel og ber for folk, og folk blir frelst i masse tall. Og folk kommer til han, og han far på skolen og forteller unge jenter, du er elsket, du er vakker, og de gråter, og de smelter, og de blir helt satt ut, og så får de et møte med Jesus. Og en ting jeg leste om han i boka hans, som var så gripende, var at han dro til India en gang, og så var han der og hadde et møte, og så var han og delt i et tempel, buddhistisk tempel. Og så var det da en dame som var lam, som ikke kunne gå. Og så var det noen flere til stede. Og så sa de til ham, ja, hvis din Jesus er ekte, så må her dame kunne gå. Og så sier han til dem at, ja, Jesus er ekte. Så ber han for henne en gang, så skjer det ikke noe. Og så bare ber han igjen. Og så blir jo dame her helbredet, så kan hun gå. En eldre dame som var lam, og så fikk hun kraften tilbake i beina sine, så var hun helt god. Så kunne hun gå, hun kunne hoppe og alt. Og det som fikk han nok med det her var at hun eldre dama var ond. Det var en dama som hadde 10.000 prostituerte jenter og sexslaver som hun drev på med, ikke sant? Og hadde den businessen med salg av jenter og alt det her. Og allikevel helbredet Gud også, på tross av det. Og så rett etterpå det, så måtte de stenge av den avdelingen som de hadde i forhold til prostitusjon. Det ble stengt av hele greia. Og så ble masse tusen liv redda ut fra det. Og det her er en som ikke har arme og bein. Har du arme og bein? Ja. Kan du se? Ja. Kan du høre? Ja. Kan du prate? Ja. Vi har så masse gaver vi har.
Om vi så ikke har ben, så har vi armer. Om vi ikke har armer, så har vi ben, ikke sant? Det er så mye. Og Gud ønsker å bruke oss der vi er, og dit vi går, så kan vi få lov å være et vittne for han, og bare elske mennesker med Guds kjærlighet. Og det handler ikke om at vi skal vete alt sammen. Det handler ikke om at vi skal alt sammen teologisk korrekt. Se på Peters sitt liv. Han visste jo ikke så mye når han gikk med Jesus og var disippel. En som visste var at Jesus var en bra person, han ville følge han. Så det her er spennende. Så ønsker jeg å dele et lite vitnesbyrd med dere. Det er sikkert mange som kjenner til meg, jeg har vært der før og sånt, men jeg reiser rundt. Jeg har ca. 300 reisedager i året, hvor jeg ikke er hjemme da, og er ute på gaten og ber for folk, og får lov å se folk bli møtt av Jesus, får lov å se folk bli helbredet, får lov å se at det skjer ting. Får stadig vekk vitnesbyrd av folk som blir møtt, enten på YouTube, på nettet, på TV, og så får vi lov å be for dem, og så får de et møte med Jesus. Og hjertet mitt, grunnen til at jeg er her i dag, er at jeg ønsker å utruste det norske folket til å være forandrere i den nasjonen her, til å gå med Guds kraft, til å vite hvem de er i Jesus. Det ønsker jeg i mitt hjerte. Jeg ønsker å være her og bare peke på Jesus. Jeg peker ikke på mitt liv, men jeg bare sier alt sammen og det. Og Gud har gjort mye i livet mitt. Han har reddet meg, han har tatt meg ut fra elendighet. Jeg har flere taler hvor jeg forteller om barndommen min, ting har gått gjennom, ting som er. Og jeg bare får lov å se det at Jesus er virkelig god. Og er det sånn at Jesus kan bruke meg, så kan han bruke dere også. For egentlig er den som er minst kvalifisert til å bli brukt av Gud. Og likevel får lov til å bli brukt av Gud. Og det er bare så herlig å få lov til det. Og så står det her at i 1. Korinterbrevet 1:27 så står det: «Men Gud har utvalgt det dåraktige i verden for å gjøre det vise til skamme, og Gud har utvalgt det svake i verden for å gjøre det som er mektig til skamme.» Det har Gud gjort. Han har valgt det som ingenting er for å få ut og forkynne evangeliet. Så hvis du føler at du er ingenting, ja, da er det veldig bra kvalifikasjoner her for å bli brukt av Gud. Jo mindre du vet, jo bedre er det. Jo mindre du kan, jo bedre er det. Sånn er det med Jesus. Moses ble kalt av Gud. Gud sa til ham, du skal ut og fri mitt folk ut av Egypt. Så sier Moses, så stammer jeg, ikke sant? Bare stammer til Gud. Han kunne ikke snakke nesten. Han hadde jo talevansker. Hvordan skal jeg gjøre det? Hvem er jeg for noen? Så sier Gud, gå. Jeg skal gi deg en stav her. Vær så god. Og så skal du få lov å ha Aron med deg. Vær så god, men gå ut og gjør det. Var Moses kvalifisert langt ifra? Han følte ikke sånn i det hele tatt. Men han gjorde det. Han var lydig. Kan du tenke deg, 80 år gammel. Og så går han i tjeneste for Gud. Og så får han lov å redde et helt folk fra Egypt. Det er sterkt. Det er sterkt. Det var bare et menneske i dag. Moses var et menneske som oss. Ikke noe forskjell på det. Sammen med disiplene, de er mennesker dem også. Men vet du hva? I Jesus har vi blitt forandret. Vi har fått en ny identitet i Jesus. Vi er ikke lenger mennesker. Vi er ikke det. Vi er født på ny. Vi er Guds barn. Vi har Guds ånd i oss. Hvor hen står det i historie, i lærebøkene, at mennesker som har Guds ånd i seg, og Gud bor i dem og sånt, det er jo ikke det man lærer, ikke sant, her ute. Eller, det er jo ikke det som er naturlig, men vi har det. For når vi er født på ny, så har vi fått den hellige ånd i oss, til å ta bolig i oss. Vi lever ikke lenger selv, men vi lever for Jesus. Og Jesus bor i oss. Og derfor når Jesus bor i oss, så er ingenting umulig for oss. Alt er mulig for den som tror, står det i skriften. Det eneste som begrenses er tankegangen vår, det er sinnet vår, det er hva vi tenker av erfaringen. Vi trenger bare la være å gjøre det her. Og bare gå i tro på Herren. I skriften så står det ofte at Paulus hadde angst, han var nervøs, han var redd, men han gjorde det likevel. Han tørte likevel å gå frem. For han hadde bestemt seg at han skulle fullføre det kallet han hadde fått av Gud. Og vi ser frukten ut av det som er fantastisk fremdeles. For ikke så veldig lenge siden så tok jeg tog fra Oslo. Jeg skulle faktisk til Notodden. Her er noen fra Notodden her bak. Ja. Hallo, fantastisk. Notodden, ja. Nei, det er du ikke. Nei, men de er det, det husker jeg. Ja. Så det er herlig. Dro dit, aldri vært i Notodden før. Og så fer jeg inn på, så skal jeg ta toget. Så tar jeg toget tidlig på morgenen. Jeg skal ut på Team Extreme TX Vikings. Jeg har rotet meg bort i gjengen der, og er med dem av og til. Jeg er med på litt stunts. Jeg har knekt armen min nesten en gang jeg var med.
Og sist gang jeg var med, så havnet jeg på sykehuset, og jeg fikk et kutt, og måtte jeg sy, og sånt. Ja. Men folk blir frelst, og Gud god, og jeg får lov å, bare strekke meg selv litt, og gjøre ting ikke jeg så god på. Så det en god ting. Men i hvert fall så reste jeg sammen med, de. Jeg skulle på teamtur med de til Notodden, og så tar jeg da toget alene fra Oslo S til Notodden. Og, så fer jeg inn på togstasjonen, på Oslo sentralstasjon, og så ser jeg en som sitter der, og så kjenner jeg, jeg får et hjerte for å være med og vitne for henne. Jeg kjenner jeg har lyst til å være med og vitne for henne. Og så setter jeg meg ned ikke så langt unna der og sitter, og så klarer jeg ikke å si noe. Jeg bare kjenner menneskefrykt over meg, jeg kjenner det ubehagelig og ingenting, og hun ser på meg at jeg har lyst til å si noe til meg, og hun tenker sikkert at jeg en sånn merkelig fyr som skal sjekke opp eller noe sånt, ikke sant? Det jo sikkert det hun tenker, og så færre videre etterpå, ikke sant? Så hun fikk noe tro den dagen. Men det var i hvert fall jeg som ville dele noe om Jesus og kjente at det var vanskelig. Så første forsøket klarte det ikke. Ok, så vi gikk inn på toget, og så kjente hjertet mitt at jeg har lyst til å være med og bli brukt av deg, Gud. Det var hjertet mitt. Så går jeg inn på toget, og så setter jeg meg ned der, og så rett at meg der jeg har plass, er det en som er i begynnelsen av 20-årene, og som sitter der, og så får jeg lov å fortelle henne, hei, går det bra? Ja, det går bra. Ja, jeg skal til Notodden nå. Hun bare, ja, ok, så flott. Så prater vi litt. Og så forteller hun, ja, jeg skal være med i det her Team Extreme, og så viser jeg video på YouTube. Og så forteller hun om Jesus. Jeg forteller, Jesus god. Han er til stede. Og så er hun kjempeåpne. Bare, wow, ja, Jesus, ja. Ok. Og så får jeg lov på den talkturen å vise video om helbredelse. Ofte så kan du bruke telefonen din. Bruk YouTube og viser du en video om helbredelse. En video om Guds kraft. Det spurte, har du lyst til å høre om evangeliet? Ja. Hvis det går en video om evangeliet blir forkynt. Og så fikk hun lov å lese om det og hvordan man kan bli frelst. Forklart om frelsesinnbydelsen. Forklart om Guds rike. Så spurte jeg, hvor lang tid har vi? Vi har 1 time og 20 minutter. Så, ok. Så bare liksom... Ok, yes, det her må vi, nå må jeg virkelig være med og bare bring himmelen til henne her. Det var det som var hjertet mitt. Så mens vi sitter her, ikke sant, det er folk til stede i vogna og sånt, så bare prater vi sammen. Og så sier jeg til henne, har du noe du trenger helbredelse for? Etter jeg har delt hva Gud har gjort i livet mitt, hvordan han helbredet min mamma fra tumor i bukspyttkjertelen som blitt helbredet for. Min mamma skulle vært død, men lever i dag. Hvordan jeg har blitt helbredet. Og flere ting. Jeg bruker å fortelle om Adrian fra Stavanger, som Gud har reist opp fra rullestol. Ikke sant? Jeg deler om litt sånn mirakler som står i avisen til folk også. Og så mens jeg prater med en jente her, så bare ser jeg at hun er utrolig åpen. Hun har liksom ikke hørt helt den historien om Jesus på den måten. Så forteller hun at, ja, jeg har jo tenkt at jeg skulle føre til Snåsamann en gang, og fått hjelp, sier hun. Jeg er jo delvis døv, og så har jeg problemer med ryggen min, og beinkorter og sånt. Og så sier jeg, hjertet mitt, så tenker jeg sånn, en liten sånn svak, yes, her er en mulighet til å være med og bringe himmelen. Så sier jeg til henne, ok. Så sa jeg til henne, kunne du tenkt at jeg kunne bedt for deg? Bedt om at Gud skal være med og helbrede deg, og at Gud skal være med og forløse ditt rike over livet ditt. Kunne du tenkt det til deg? Ja, det er greit. Ok, så får vi spisevogna sammen. Så sier jeg til henne, har du lyst nå til å ta imot Jesus? Ja, det vil jeg gjerne. Så ber vi frelsesbønn sammen i spisevogna. Folk går forbi og tenker, hva er det her som skjer? Ikke noe å bry seg om. Jeg sitter her og med og ber, og så ber vi sammen. Så tar jeg imot Jesus, og synes hun det var godt. Så sier jeg til henne videre, du, ja, det øret, skal vi be for det? Ja, gjerne. Så du hører nesten ikke noe? Nei, jeg hører nesten ikke noe på høyre øret mitt. Ok, så legger vi handen på, så ber vi. Først en gang, er noe forskjell? Nei. To ganger, er noe forskjell? Nei. Tredje gang jeg ber, en som skjer. Ja, jeg føler at det er nesten noe som åpner seg opp, men det gjør ikke det. Jeg føler noe som press på øret mitt. Og så bare fortsetter jeg å ber. Og så legger jeg hendene, ikke sant? Jeg bare holder hendene på ørene, så ber jeg 4-5 ganger i cirka 7 minutter og ber jeg for henne. Og etter siste gangen jeg ba, så bare kjente at det bare poppet opp i øret sitt. Og så kunne hun plutselig høre lyder hun kunne høre før på det toget. Og hun kunne høre folk som snakket, og hun kunne høre ting på en ny måte. Og så bare tenkte jeg bare, så bra! Takk Jesus for det! Og så fikk vi be videre for ryggen hennes, og beinkortet det vokste ut, og var med og velsigne. Og så bare sa hun, å kjære vene, tenk om jeg hadde ikke tatt det toget her. Jeg hadde tenkt å ta et annet tog, jeg er så glad jeg tok det toget her. Jeg bare, ja,
det jeg glad for. Og da fikk jeg lov å være ideell med det jeg hadde om Jesus, ikke sant? Jeg kunne ikke følge opp videre der, men jeg ga muligheten til hvis hun ønsket å ta kontakt med forskjellige, så kunne hun det. Men, hun fikk, men det her i hvert fall en togtur hun aldri glemmer. Det en togtur du merket med for livet. Det en togturen jeg møtte Jesus. Amen. Og sånn kan vi få lov å leve. Og det skjer plutselig. Jeg var ikke forberedt, men jeg kjente hjertet, så jeg på en måte klar for det. Og sånn det vi kan gjøre det også. Men dere sier sikkert, ja, jeg ferdig ikke på gaten. Ja, men du ferdig på butikken, er du ikke der? Kjøp du mat? Ja. Ferdig på Rema? Ja. Ferdig på Kiwi, eller hvor du ferdig? Ja. Det litt vitt det der. Da kan du få lov å nå noen med evangeliet. Du kan få lov å fortelle dem at de elsker Jesus. Jeg bruker ofte når jeg handler i butikken og kjøper noe, og så sier jeg til dem, forresten, har noen fortalt at Jesus glad i deg? Nei, sier de. Ja, men nå har du hørt det. Ja, sier de. Ok. Så det er herlig. Så det er veldig spennende.